Så har vi kommet til Totti-votingen. Jeg gleder meg så utrolig mye til Totti. Jeg tror det kommer til å være dritbra. Og det ryktes om at spillerne skal få 2 Playstyle Plus. Eller, det er fortsatt mulig å gjøre det. Hvis dere ikke vet hvordan det går an å gjøre det, søk det opp, eller så kan jeg prøve å lage en YouTube-video på det. Så kommenter det i kommentarfeltet. Men uansett, jeg skal lage min Team of the Year. Jeg aner ikke om jeg har lyst til å gå for FIFA eller Real Life. Eller så kanskje, sånn som jeg gjorde i fjor, lage en for Real Life og en for kun FIFA. Og jeg kommer 100% til å stemme på... Hva jeg kommer til å stemme på, aner jeg ikke. Men det er samme det. Og så har vi selvfølgelig også stemt på damenes Team of the Year. Her skal jeg være ærlig med dere, her stiller jeg utrolig svagt, bortsett fra noen veldig få spillere. Alright, da vet dere det i hvert fall. Men uansett, da må vi starte med herrene. Og keepervalgene er Alisson, Ederson, Samba, Köbel, Szczesny, Magna, Oblak, Ter Stegen. Jeg synes jo at Alisson er verdens beste keeper. Han har vært det en god stund. Han har hatt verdens beste sesong, eller verdens beste år. Ja, jeg synes egentlig Ter Stegen fortjener en shout her, altså. Resten... Det er enten Ter Stegen eller Alisson for meg, og basert på real life, med tanke på at Ter Stegen... Nei, Barca var såpass god defensiv og slapp sånn 6 mål. På sånn 6 måneder eller noe. Jeg tror kanskje jeg går for Ter Stegen. Men samtidig, Alisson hadde mange individuelle, synssyke kamper. Jeg går for Ter Stegen her. Kanskje det var den, eller kanskje ikke. Og så har vi Saliba, Alexander-Arnold, Van Dijk, Klaus, Frimpong, Ruben Diaz, Stones, Grimaldo, Dante, Marquinhos, Di Marco, Kimmich, Hummels, Martinez, Quarta, Bastoni, Bremer, Hernandez, Di Lorenzo, Otamendi, Koundé, Jesus Navas, Gaia. Ok, hvis noen av dere følger med på chatteball, Kjærat Bøst Studio, så vet dere at jeg synes Saliba er en av de aller beste i hele verden. Selv om han var skadet en del av forrige fjorårets sesong. Van Dijk har hatt en remontada-sesong. Han er tilbake til sitt beste. Han må være neste. Så må det vel være Stones eller Ruben Diaz. Fordi jeg lener meg egentlig mest mot Ruben Diaz, fordi Stones har vært mye skadet. Selv om han hadde mange gode kamper. Jeg sier Ruben Diaz her. Kimmich kan også være her, ass. Alexander Arnold. Frimpong og Grimaldo, de har vel egentlig blå opp siste 6 månedene. Eller siste, dette året, eller dette halvåret. Theo Hernandez fortjener shout, kanskje. Det er mange det kan være, altså. Bastoni fortjener også kanskje en shout her. Skal det være Trent? Fordi han har vært god helt siden mai. Han har vært dritgod siden mai. De fleste andre her. Kimmich har også hatt et fantastisk år. Hvem hadde vært kulere å bruke FIFA? Jeg sa jeg egentlig ikke skulle basere meg på FIFA, men nå sier jeg FIFA. Fordi det er jevnt. Mellom Kimmich og Trent Alexander-Arnold. Så har vi på midtbanen Ødegaard, Rice, Mitoma, Bernardo Silva, De Bruyne, Rodri, Guimaraes, Bowen, Golovin, Wirtz, Xhaka, Musiala, Sane, Brandt, Grifo, Barella, Chiesa, Rabiot, Mahrez, Milinkovic-Savic, Pedri, Gundogan. Er det flere? Faen, det er flere. Alex Garcia, Bellingham, Kroos, Modric, Tchouameni, Valverde. Det er faen med mange midtbanespillere, altså. Men 2 spillere er et must her. I hvert fall hvis man tenker real life. Eller 1 i hvert fall. Men jeg har sagt at Rice er lenge. Jeg kan ikke si Rice. Jeg kan ikke si Rice. Og så sisteplassen. Det her er vanskelig, ass. Det kan være Herre Jude. Det kan være Modric. Det kan være Gundo. Det kan være Bruno Guimaraes. Det kan være Ødegaard. Se, det er mange spillere. Men jeg har ingen sånn sterk hunch på hvem jeg ønsker å velge her. Ødegaard, han har hatt svakere 2023. Halvdel av 2023. De Bruyne har vært skadet. Bernardo Silva er kanskje den sterkeste favoritten her at the moment. Hvem skal jeg velge? Det er vanskelig å se bort fra Jude. Dessverre. Det må bli Jude, tror jeg. Fy faen for en midtbane det her hadde vært i virkeligheten. Så har vi Saka, Salah, Grealish, Haaland, Son, Dembele, Lee Kangin, Mbappe, Kolumuani, Harry Kane, Openda, Gurassi, Martinez, Rafaela, Kvaratskhelia, Osimhen, Berardi, Taremi, Benzema, Cristiano Ronaldo, Griezmann, Morata, Lewandowski, Vinny, Kubo, Gerard Moreno og Messi. Det er ikke noe tvil om at dette er første året Messi eller Ronaldo ikke er med i Team of the Year.
Men så er det de andre kandidatene da. Det er vanskelig. Vi kan vel ikke, vi kan ikke, ikke ha Haaland. Faen, det blir mye ikke her, altså. Ikke. Og så må Harold K. Mosel være med, synes jeg. Han har jo vært helt synssyk i et helt år nå. Og så sisteplassen. Hvem skal være på sisteplass? Skal det være Kylian Mbappe? Skal det være Mo Salah? Det er de to jeg lener meg mest mot. Kylian Mbappe eller Mo Salah. Nei, vet du hva? Det hadde ikke vært dumt å si Cristiano Ronaldo. Han har jo flest mål i 2023 av alle spillere i toppligaene. Men hvem, kan, hvem skal jeg velge her, altså? Det hadde, jeg sa at dette er første året at Ronaldo eller Messi ikke kommer til å være med, men det er ikke sykt å ikke ha med Ronaldo. Mo Salah, se, når det er såpass jevnt, så må jeg nesten gå for troféer, ass. Hvor mye de vant. Liverpool vant ikke en shit, vant de. Mbappe, de, han har jo et privilegium av å kunne vinne ligaen nesten hvert eneste år. Hvem kan det være her, ass? Fader, den her er vanskelig, ass. Det her er vanskelig. Og skulle ønske det ikke var så mange spillere å velge mellom, for det gjør det bare vanskeligere. Det kan ikke være. Faen, skal det være et år Mbappe ikke er med? Det går ikke. Skal det være et år Salah ikke er med? Det er også crazy. Det her er vanskelig. Skal jeg si Salah, eller skal jeg si Mbappe? Dere tenker sikkert bare velge en spiller, for faen. Jeg sier Mbappe. Men det er så vanskelig. Jeg føler... Dette er ikke et dårlig lag. Her kan vi ikke si at ingen av spillerne ikke fortjener. Men kanskje det er noen spillere som hadde fortjent det litt mer. Og by the way, jeg har ingen statistikk foran meg eller noe som helst. Så det her er ut fra alt jeg kan huske. Og hvor godt jeg husker året deres. Selv om jeg synes ikke det her er et dumt lag. Så det her er laget jeg hadde valgt om jeg skulle ha gått for spillere som fortjente det basert på virkeligheten. Men vi bryr oss ikke om virkeligheten om man spiller FC 24, selvsagt. Vi skal lage vårt Team of the Year basert på spillere vi har lyst til å bruke på FC 24. Og jeg kommer til å velge alle Chelsea-spillere. Past and present Chelsea-spillere, tror jeg. Alisson, Edison, her spiller det egentlig ikke så mye rolle, men vi kan ta Magna, fordi han er fransk i Ligue 1. Er det noen past Chelsea-spillere? Nope. Nei, ingen her. Her er det ingen. Da blir det fort bare de jeg liker best. Da kan vi ta Saliba. Vi kan ta... Det kan hende at dette blir nesten likt noe som jeg valgte. Nei, sånn som jeg ønsket. Vi kan ta Theo Hernandez, hvorfor ikke? Hvem andre kan vi velge her? Vi kan velge Frimpong på den andre siden. Frimpong, som noen kaller han. Og så sisteplassen. Hvem skal den siste midtstopperen være? Her bryr jeg meg egentlig ikke så mye hvem den siste er. Jeg vil i hvert fall ikke se Van Dijk in-game. Faen, jeg har sett han der nok de siste ukene. Skal jeg putte Kim In-Jae? Jeg ble nesten å putte Kim In-Jae en gang til, ass. Tenk deg hvor bra han hadde vært in-game. Og så på midtbanen så velger vi selvfølgelig de jeg ønsker å se. Er det noen past and present Chelsea-spillere? De Bruyne er egentlig past and present, sånn sett. Så han kan jeg putte inn. Han er vel den eneste her også. Hvis jeg ikke tar feil. Er det noen andre her? Nope. Da prøver vi Valverde. Han digger jeg i virkeligheten. Og så sisteplassen. Hvem skal det være? Hvem skal få sisteplassen? Og Musiala. Det er ikke noe å tenke på engang. Fy faen, det her hadde vært en synssyk midtbanetrio i virkeligheten. Og så kommer vi til angrepsrekka. Jeg ønsker å se Rafael Leao. Det hadde vært dritkult. Hvem andre ønsker jeg å se på topp? Hvem andre ønsker jeg å se på topp her? Det er det som er greia her. Bukayo! Og så siste. Siste. Grealish. Nei. Dembele. Jeg synes han er ass in-game, så jeg vil ikke ta han. Openda, Gurassi, Kvaratskhel. Kvaratskhel er ikke dum. Har ikke han 5-star også? Han har 5-star, hvis jeg ikke husker feil. Men skal vi velge noen andre? Men hvem andre er det jeg har lyst til å bruke in-game? Som hadde vært ganske kult. Kolomoani, nope. Vet du hva, jeg tror fort det blir Kvaratskhelia, ass.
Alright, så det her er det laget jeg ønsker å se på FC24. Ikke det laget jeg synes fortjener det mest. Vet du hva? Jeg tror ikke jeg har noe bedre enn det her, altså. Jeg tror det fort blir sånn, altså, angrepsrekka. Og det er helt ærlig. Selv om det aldri kommer til å skje, så hadde det vært jævlig fett å se de spillerne her få Team of the Year, eller Team of the Year nominikort. Ja, jeg tror de hadde vært dritkule å bruke in-game. Men uansett, vi submitter det, og så over til damelaget. Og så er vi på damesiden av Team of the Year, og som jeg nevnte dere, jeg aner ikke hvem de fleste spillerne her er, bortsett fra noen. De Chelsea-spillerne kjenner jeg til, selvfølgelig, og noen av de Barcelona-spillerne, men ellers har jeg ikke så god kunnskap om de andre spillerne. Jeg vet at Endler er sånn over 1,80, 1,83 eller noe sånt, kanskje. Så har vi disse spillerne her. Vi har Renard, Mappileon, Irene Paredes, Kachawi, Rølfo, McKay, Bright, Baccia, Orna, Batle, Ilstedt, Carpenter, Viggs, Dottir, Charles, Girma, Olga og Nixvunger. Jeg er 100% jeg sa feil på de fleste. Men som alltid, som jeg nevnte dere, jeg har ikke så mye kunnskap om hvem som gjorde det bra og ikke. Men jeg kommer selvfølgelig til å velge Chelsea-spillerne. Er det noen andre jeg har lyst til å se? Kachawi hadde vært fire å se in-game, hvorfor ikke? Og Rølfo hadde vært fire å se in-game. Og så har vi Alexei Putellas, Aitana Bonmati, Patrick Guiaro, Devina, Obedov, Gioro, Walsh, Matteo, Weir, Stanway, Santos, Monum, eller Manu, ja faen, jeg glemte hvordan man uttalte navnet hennes, I'm sorry people, Tiny, Ming, Caroline, Nicoli, Banini, Dunst og Coffey. Her også må jeg bare gå ut fra de jeg kjenner til, og det blir fort denne midtbanetrioen her. Og så, hvorfor ikke? En nordmann. Why not? Og så har vi angrepsrekka, så har vi Sam Kerr, Caroline Hansen, Diani Reiten, Pop, Smith, Pajor, Hemp, Skuler, Salma, Kundananji, Williams, Daly, Shaw, Kelly, Sommer, Rodman, England, Alba, Redondo, Chawinga, Kössler, Caicedo. Ok. Her har vi valg, altså. Sam Kerr må inn. Hansen. Hansen må også inn. Why not? Hun har sikkert blitt stemt av absolutt alle sammen, så det er umulig at hun ikke får et kort. Og så siste. Er det flere Chelsea-spillere her som jeg kan velge? Er det noen som har spilt for Chelsea tidligere? Jeg tror ikke det, altså. Jo, Reiten. Hvordan så jeg ikke Guro? Og det her blir fort mitt Team of the Year-lag for damesiden. Som jeg nevnte dere, jeg har ikke så mye kunnskap innenfor damefotballen, men jeg jobber med saken. Så det her er mine to Totti-lag. Kommenter i kommentarfeltet hva ditt Team of the Year-lag hadde vært. Tusen takk for at du så på. Hvis du likte denne videoen her, gjerne like og abonner på kanalen.